as the snow flies. On a cold and gray Chicago morning, a poor little baby child is born in the ghetto. And his mama cries, 'cause if there's one thing she don't need, it's another hungry mouth to feed in the ghetto. But people, don't you understand? Your child needs a helping hand. He'll grow to be an angry young man someday. I take a look at you and me. Are we too blind to see? Do we simply turn our heads and look the other way? And a hungry little boy with a runny nose plays in the street as the cold wind blows. Ja, han hadde veldig utestående tegning. Tenner på tørr. Så midt under kampen setet, så ble han blåst av for offside, hvorpå han snur seg mot dommeren og roper i sinnet: det var faen ditt offside! Nå du var innfør med tenner! Nå var de fulle, så lempet jeg deg ut, og det der og kompisen, faen, det blir ingen katte som er så stor og spær, og du kvitt om til ring omkring halsen. Et ord til det var høyt gjennom døra, er det greit? Han, hva er det han sier? Han var ikke sett i roppen, han skulle se litt mye, da er det bare godt av et kvitt ring omkring halsen. Da våkne kompisen. Nei, det har jeg sagt hele tiden. Det er plassen vi har kjørt over. Hvorfor er det med det? Nei, du finner jo ikke mandaget nå. Ja. Du må ikke være på sol enda bare å ta bilde, vet du hva? Du må jo lov til å være lenge siden. Ja. Du kan hende å filme meg. Åja, du filmer meg. Du er med nå. I've always been the type to think before I speak. I have always been the type to look before I leap. Like a bolt out of the blue, I was struck and there was you. For a moment I believed that I could let go. Thank you.
Hvor sa